Noen kloke ord. Vi vender stadig tilbake til gamle tanker og følelser, hvor vi tviler på vår styrke, er redd for hva folk synes om oss, eller smerter fra barndommen. Vi må innse at vi kan ikke gjøre noe med det som var mørkt og vanskelig. Bli ferdig med det og legge det vekk. Og heller fylle opp med nye gleder og lys.